Hei sammen folkens, og velkommen til Rennebu og gården min. I dag er dagen. Vi skal få kjøpt den, men i spillet er ikke det dagen, for vi må hoppe til riktig dag. Det vi skal gjøre først og fremst, jeg merker en skikkelig sånn dropp på frameraten her. Skjønner ikke hva det er for noe. Sånn. Vi skal hoppe. En dag. I alle fall. Vi må også få fertilisa jorda. Nå har vi sådd sorghum. Men det trenger ikke vi å... Eller må vi gjøre noe nå? Vi har jo ikke så veldig god tid når det er sorghum. Og så kommer snøen igjen. Sorghum er jo, ja, så vi... En fertilizing der, to fertilizing der. Så det skal gå bra. Det vi må gjøre først og fremst, det er å sjekke. Her er ingenting nytt i shoppen. Det er greit. Sett for oss den. Vi må... Rygge bak og få på denne. Tenk da, vi er snart plass. Med nytt jord og greier. Skal vi utsjekke der, det er greit. Ok. Nå skal jeg gjøre en ting her. Vi nå igjen tar... Great job, fieldwork. Sånn. Vi trenger ingen headlands. Nå er det vel... ser faktisk bedre ut nå da. Gjerne det. Oi. Det ser jo faktisk vettig ut, det. Skal ta oss og prøve. Sånn. Nearest skal ikke vi ha. Vi skal ha first. Go! Men han kommer til å kjøre i elva, da. Det er vel det eneste. Vi skal bare sjekke om dette her går greit. Det jeg kan gjøre, det er å stoppe han her borte, og så kan vi heller følge linjene selv. Selv om vi må nesten i elva. Å nei, kom an, opp igjen. Hoppa til meg seg, sa han ja. Nå kjører vi bare bort her. Så følger vi bare linje her vi. Go, go Power Rangers! Men, nå vil ikke vi få det helt bort i enden der. Så vi må nesten innom der og fikse litt også. Det ser ikke ut som jeg tenker på det her på kortspillen, faktisk. Beklager litt hvis det stemmer meg litt rar og sånn, for jeg har et eller annet i halsen som ikke er helt bra. Så jeg håper bare stemmer heller. Sånn. Vi bare kjører helt opp i husveggen her. Eller vi kan egentlig svinge den litt sånn. Slår vi av. Så tar vi bare og... Har vi nok til resten her da? 8, 7, 6, 5. Ja da. Så jeg regner med vi har nok nå, jeg. Så vi må kjøpe mer fertilizer.
Det skal gå greit. Kanskje vi bare skal gjøre noe med en gang, ikke? Sånn. Big pellets. Fertilizer, ja. Hva er det for noe? Har jeg fått ny? Nice. Vi kjøper to stykk. Bare få fylt på her, sånn at vi er klar til neste. Og jeg lurer faktisk på at vi skal flytte disse der på skikkelig måte nå. Blokkere den der. Hvis jeg hukker av den, jeg. Så skal vi faktisk da kjøre bort og flytte disse to sekkene med pallegaplene her. Ok, vi må ha videre sånn. Kom an. Sånn, ja. Men, så er spørsmålet da. Klarer den å lufte det uten å tippe? Det gjorde han. Å, det var bare så vidt da, men. Han er ikke helt optimal den vekta, men greit nok. Sånn. Så tar vi bare og setter den ned her. Står det fint utenfor. Sånn. Nydelig. Da har vi fått brukt pallegaplen også. Aha. Men da skal vi ta hoppe en gang videre, skulle jeg si. Åh, kom an. Hoppe en måned til videre. Men vi må også passe på å følge med på jorda her borte. Her er... Ah, de har ikke fått noe enda, har de det? Nei. Bare bløya opp. Greit, da går vi inn. Åh, det var kaldt ute. Uff. Sånn. Neste måned. Men når de har fått sådd bort på jorda der, da skal vi kjøpe det. Jeg er litt spent på hva det er sår. Åh, bare det er ikke sår noe så jeg ikke kan høste inn da. Det har ikke jeg tenkt over. Masse artige ting, men vi skal ikke bruke penger på det. Fortsatt ikke sår noe. Vi skal fertilize en gang til. Åh, det ser litt dårlig ut med den stemmen min, altså. Ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Vi prøver på nytt igjen da. Jeg har faktisk... skal vi se... Jeg har sånn bridge-set, da. Jeg kan faktisk lage til brue her borte. Men, jeg skal ikke gjøre det. I elva igjen. Er vi snart ferdig med fertilizing? Hvor mye hadde vi fikk for sorghumen nå egentlig siste gang? Sånn totalt sett, jeg husker ikke det. Det er jo egentlig et greit jorde å så sorghum på. Men
som sagt, vi skal, jeg har lyst til å prøve å fortsette med litt der dere styrer egentlig. Så litt mer sånn spørreundersøkelser inn på Patreon-siden min. Dere finner linken nede i beskrivelsen. Og der der dere velger hva vi skal ha på jorda. Da blir det like masse dere sin gård som min gård på en måte. Vi gjør dette her sammen. Det er litt gøyere. Synes det var for deg. Da skal vi bare fylle opp igjen denne her. Da er vi i juni. Vi får se hva juli bringer. Vi vet i hvert fall at det er ikke noe på shoppen vi skal ha. For vi skal ha et jord. Så jeg gleder meg. Det vil faktisk kickstarte serien vår litt mer fram. Vi vil få inn mer penger. Vi får mulighet til masse mer. Og nå er vi jo allerede i episode 18. Så vi har jo kommet et stykke da. Hvordan har chickens har det greit, sånn sett. Bare gir deg litt mer mat. Er deg godt fornøyd? Sånn. Og hva skjer her borte? Ingenting enda. Ingenting. Men, selvfølgelig, hvis de har tenkt veten er nå, det blir jo her eventuelt da. Ja, vi får se hva det er sår. Vi skal i hvert fall hoppe en til. Vi må sjekke her en gang til, selvfølgelig. Er dette dagen? Er dette her måneden vi skal kjøpe nå? Nå er det i hvert fall klart for oss å høste inn. De har ikke sådd noen ting enda. Skeptisk. Skjønner spillet at vi egentlig har tenkt oss å kjøpe? Eller hva skjer? Jeg har litt lyst til at det skal være ting på jordet når vi kjøper det. Men greit, jeg får ta og så bare høste inn her. Ja, jeg tar igjen timelapse, rett og slett. Så, da må vi same procedure. Åh, vi har faktisk råd til den der. Men vi skal ikke ha den. Leie den. Og vekk. Combine. Sånn. Release. Rett. Jeg bare hiver meg i bilen her, skal jeg til si. Og så kjører jeg timelapse og får høste inn her. Så håper jeg på at de har fått gjort noe i mellomtida. Hvis ikke, så skal vi ta spoletida litt. Jeg synes det er litt rart at de ikke har startet enda. Men ja. Jeg tror faktisk jeg skal sette på en sånn enn jeg. Great. Ja. Target. Sånn. Vi skal ha en del headlands.
Da skal vi kjøre bort og starte den her borte, da. Faktisk der skal vi starte. For det blir litt lettere, for da kan jeg bare kjøre med vogna og lukke opp. Så da tenker jeg at jeg kjører i gang timelapse. Og... Good, good. Da snakkes vi når jeg er ferdig å høste inn her. Da var vi ferdige nok en gang med innhøstinga. Skal vi se, leasing, select, return. Sånn. Vekk med den. Og så skal vi ta og hive siste rest i siloen. Jeg tror vi har 8 pluss 8, 16. 17, 18, 19, ja. Pluss at vi hadde en 1000 liter ifra før av også, tror jeg. Det er good. Men nå tenker jeg vi skal egentlig så her, men vi skal hoppe inn. Vi skal ta og... Skal vi spole litt? Nå er vi på... Her kan de så både hvete, barley, canola, oat. Nei, de kan ikke så faktisk bare canola. Her er jo såinga, ja. Aha, vi skal hoppe. Let's jump. Sånn. Slipp. Come on. Nå satser vi på at de sår på det jordet, sånn at vi får kjøpt det. Kan være at vi må spole litt. Jeg har ikke sådd noe enda i hvert fall. Vi tar oss og spoler litt, vi. Opp på 360. Kyllingene har det greit. 100 liter. Ah, mens vi venter så kan vi nå fyre på litt her. Jeg lurte på om jeg kanskje bare skulle gjøre. Inn her. Det er ingenting der nå enda. Ser det ut som. Og så har vi igjen her nå. 1500 liter nå. Det er jo nice. Her har vi 20.000. Haha. Nydelig. September, ja. Der. Nå har jeg sådd. Nå har jeg sådd. Vet jeg. Nice! Ok, da... Skal vi spole ned igjen?
Og da er det Moment of Truth. Skal vi se. 848.000. Farmland 64. 64? Ja, er det blitt endret på? Hva som skjedde her da? Så nå er det 101 der. Det har ikke jeg fått med meg at det er endret. Men greit. Jeg synes det er egentlig riktig. For det er jo sånn at... her for eksempel, så hadde du egentlig tre forskjellige jorder. Men nå har du ett. Nice. Liker det. Liker det. 64 skal vi ha. Vi skal kjøpe det. Yeah! Da er dette her vårt. All of this. Det jeg har lyst til å gjøre først og fremst, det er å selge det huset. Jeg har lyst til å selge det huset. For jeg trenger ikke hus. Jeg har hytta mi. Hytta mi er fin. Det som er kulest her nå, det er at nå kan vi faktisk få putta alt utstyret vårt inn her. Det blir masse plass. Masse god plass. Og i tillegg så kan vi få reparert ting. Vi kan få fiksa på ting, altså vogna her for eksempel. Jeg kan ta og kjøre bort vogna og traktor. For å se. Og en ting jeg har veldig, veldig lyst til å kjøpe nå, det er faktisk den høytrykkspuleren. Hvis jeg parkerer denne her nå og går inn, skal vi se. Da har vi begge deler her. Vi har John Deere, vi kan fikse den. Ja, det skal vi ta og gjøre. Sånn. Vi har vogna her, den kan vi fikse. Men vi kan også customise den. Nå har vi 8000 kapasitet. Vi kan fyre på en 12000 kapasitet, hvis vi vil det. Så, nydelig. Det er digg å ha en workshop. En annen ting vi skal få satt ned, jeg lurer faktisk på, jeg skal sjekke om vi kan ha råd til det nå. Det er en silo tools, er det det? Container. Petrol tank. Det er bare så vidt vi har råd til den. Men jeg har egentlig lyst å... Jeg har ikke en billigere enn denne her nå. Jeg er sikker på vi har. Jo, her har vi, vet du. Her har vi en på 50.000. Large petrol tank, ja. 5.000 liter. Den har jeg egentlig lyst å få... få satt her. Hvor skulle vi ha satt den? Jeg synes den passer bra her, jeg. Sett den her bort med graset. Den skal vi få på plass. Sånn. Og så må vi ha en høytrykkspyler. Og den tror jeg vi setter her. Sånn. I tillegg til det, så skal vi ta disse her husene her og selge deg. Da får vi litt penger der også. Så, selg. Yes. Og selg. Nå er vi oppe i 900.000 igjen. Nydelig. Det jeg tenker neste episode, da skal vi ta plogen. Så skal vi pløye oss bort her. Ganske nær her. Utvide jorda ganske bra her. Pluss at hele den flekken her, den skal forsvinne. Vi skal ta det egentlig langs veien her, og bort og opp. Så får pløgge de sammen alt her. Så det blir litt jobbing neste episode. Med det, pluss at jeg kommer til å pløye jorda her, og så det. Ja, skal jeg så det? Vet du hva? Jorda nummer 101. Dere bestemmer hva vi skal ha der.
Så inn igjen på Patreon-siden min, link i beskrivelsen, gå inn der, det er den spørreundersøkelsen jeg har sett opp nå, den vil ikke være sånn at dere må være Patreons, så alle sammen kan svare på den. Så ikke vær redd for det. Så kjør på, si hva vi skal så her, og så, for nå har vi også muligheten til å så egentlig alt. Sånn så, ståa ligger han. Wheat, barley, canola, oat, men vi kan også vente til sorghum, hvis vi vil det. Så jeg skal lage til den spørreundersøkelsen, og så kommer den ut når episoden her kommer live, så egentlig da, noen av dere ser den, men for min del så blir det da i morgen. Men det jeg tenker da, det er at da skal vi ta og avslutte episoden her. Jeg skal bare få... vi kjøper 5000 liter med bensin. Sånn. Da har vi det. Så slipper vi å tenke på at vi skal kjøre oss tomme flere ganger. Men uansett, hvis dere har tips, triks, mods, et eller annet dere har lyst til at jeg skal se på, si fra i kommentarfeltet. Utenom det, så må dere ha en fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!